President, til diskusjonen om samtykkekompetanse og egentlig den merknaden som FRP har i innstillingen, som peker tilbake til hva vi gjorde sammen da vi satt i regjering. Jeg vil veldig gjerne minne om at Norge gjennom veldig mange år fikk kritikk for utstrakt bruk av tvang mot mennesker som hadde samtykkekompetanse. Det var noe den forrige regjeringen før oss, altså Stoltenberg-regjeringen, fulgte ikke opp en NOU fra 2011 som pekte nettopp på dette. Det tok vi på alvor, fordi det er utrolig viktig å ivareta den enkelte pasients autonomi når man har samtykkekompetanse. Og så er det ikke slik at den anbefalingen bare ligger i en NOU fra 2011. Den ligger også i en ny NOU som understreker og nærmere forsterker behovet for den lovendringen som ble gjort i 2017. Og så har den nye regjeringen sagt i sin regjeringsplattform at de vil evaluere dette. Det må de jo gjøre. Da får vi en ny diskusjon om disse spørsmålene. Men det er altså ikke sånn at bruken av tvang i norsk psykisk helsevern har gått betydelig ned. Og det er en annen diskusjon på mange måter enn den saken vi diskuterer i dag. Men jeg hadde behov for å si at vi må ikke tro at vi løser veldig mange av disse særlig alvorlige spørsmålene ved å underlegge enda flere mennesker for tvangsbehandling som de strengt tatt absolutt ikke trenger for å kunne bli friske og få den nødvendige hjelpen som de trenger. Jeg vil bare understreke at alle typer helsehjelp skal være basert på frivillighet, og innføring av krav om samtykkekompetanse gjelder ikke for pasienter som enten utgjør fare for eget liv eller andres liv eller helse. Og det er det som har ligget til grunn for den lovendringen. Og så, avslutningsvis, så er det ingen tvil om at dette er krevende for veldig mye av det helsepersonellet som skal ta de faglige vurderingene, og det anerkjenner vi. Men jeg hadde behov for å si at lovendringen som skjedde i 2017 har sterk faglig anbefaling og bakgrunn. Takk.